Munnpust primitivt, nesepust next level. Hold kjeft og pust. Han lever, oh, han lever. Han lever, livet I Paris. Munnen, den til for å tygge og spise med. Nesa til for å puste med. Puster du med nesa, puster du roligere. Det blir mer nitrogenoksid, mer CO2. Det blir mer oksygen ut I muskulaturen, og da løper du fortere. Hold kjeft og pust. Nesepust continues. Kanskje litt herre.